Hei, og velkommen til dagens webinar. Vi skal i dag snakke om medvirkning i skolen. Jeg heter Marianne Jones. Jeg er studieprogramleder for master i skoleutvikling og utdanningsledelse. Og jeg er så heldig å ha med meg her i dag i studien 3 flotte kolleger. Her har jeg Kjell Jørstad Braut, som er enhetsleder på Midtbygde oppvekstsenter i Oppdal. Jeg har jo professor Eirik Irgens fra Institutt for lærerutdanning her på NTNU, og jeg har også her professor Ellen Delin, også fra Institutt for lærerutdanning på NTNU. Vi er en gjeng som er opptatt av medvirkning. Vi har et godt og lærende samarbeid gjennom DECOM-prosjekter, og i dag så ønsker vi å invitere dere inn til en dialog sammen med oss her i studioet. Vi vil gjerne at dere deltar gjennom å stille spørsmål i chat, eller kommentere det vi holder på med å diskutere. Og så kan det hende at vi tar inn noen spørsmål underveis, eller helt til slutt. Men vi ønsker veldig at dere deltar i vår dialog. Så, medvirkning i skolen. For over 100 år siden skrev John Dewey, om medvirkning og utdanning som symbiotisk. Det er jo nå lite tvil i 2022 at medvirkning har blitt et veldig viktig tema i Skole Norge. Så derfor skal vi bruke den neste timen sammen med dere til å diskutere medvirkning i skolen. Men Erlend, jeg går først til deg. Hvorfor har vi valgt å kalle det her for medvirkning i skolen, og ikke elevmedvirkning? Ja, altså vi har jo åpenbart tatt budskapet fra Dewey litt sent. Det har tatt oss noen 100 og noe år å komme dit vi er, men nå er vi her, og nå sitter vi og bruker beste sendetid på å snakke om noe av det mest viktige, medvirkning. Og budskapet til Dewey er jo vel, sånn som jeg tolker det, i hvert fall noe sånt som at det er ikke bare eleven som skal medvirke noe som er andre sitt opplegg, eller noe sånne ting. Det tror jeg vi skal få høre mer om etter hvert også. Det er eleven og læreren, underviseren, den voksne. For Dewey er likeverdig partner. Sant? Medvirkning er noe begge parter, alle som jobber med skole, virker med. Det er ikke noe alternativ. Så det er ikke så mye spørsmål om medvirkning er en del av skolen eller ikke. For det er en uansett så lenge folk møtes og virker med. Det som er kommunikasjon, har du 2 mennesker samlet, så går det ikke an å la være å kommunisere. Så det er strengt tatt samme budskap. Så medvirkning blir da noe en gjør enten en vil eller ei, så blir det mer spørsmålet hvordan en virker med på det. Og så er det et annet veldig viktig poeng beslektet med det der, sånn som jeg oppfatter Dewey i en moderne kontekst, skal vi snakke så mye om profesjonelle læringsfellesskap. Jeg tror hvis han satt her sammen med oss nå, så han ville fjerne ordet profesjonell. Han ville bare sagt læringsfellesskap. Det er det betyr. Vi lærer sammen. Vi har ulike roller, ulike posisjoner. Vi bidrar med ulike ting, men vi virker med alle vi som jobber med undervisning og utdanning. Så medvirkning inkluderer da elevmedvirkning nødvendigvis, men altså hvis vi skal forstå elevmedvirkning på det mest fundamentale, så er det som en del, en prosess der vi alle virker med. Og da blir det jo virkelighet, kanskje samvirkelag, du kan jo kalle det hva du vil. Ja. Så medvirkning i skolen, ut ifra det du sier nå, høres litt mer komplisert ut enn bare et tiltak vi skal prøve å få til. Men Kjell, kanskje du hadde noe andre inntrykk da du først begynte på å samarbeide med oss som forsker på medvirkning. Kan du fortelle oss litt om det inntrykket du hadde først, og kanskje hvordan det har endret seg? Ja, det er klart at når vi gikk inn i det her, så er vi vel, altså jeg tror ofte vi som skoler, vi er liksom på jakt etter, vi vil ha svaret da. Gjerne hjelp utenfra til å finne praksis, få svar, få verktøykasser og så videre, sånn at vi på en måte kan endre praksisen vår i tråd med det vi hører og det vi ser og det vi får beskjed om, og så kan vi på en måte utvikle oss derifra.
Og vi la jo store planer og tenkte langsiktig og hadde en plan på hvordan det her skulle være. Og så innså vi vel det ganske etter en stund at for det første så kan jo ikke vi legge, altså jeg kan ikke sitte som leder og legge en plan, vi kan ikke legge veldig sånn tydelige rammer, for da medvirker vi jo ikke. For medvirkning jo, da må vi jo hele kollegiet med elever og med alle som inne i den institusjonen vår da, og være med og medvirke i prosessen. Så vi må på en måte, vi har på en måte kanskje tatt ganske mange steg tilbake, og så tenkt at her må vi bruke tid, og så må vi være en prosess. Og så vet vi kanskje ikke hverken hvor den prosessen ender hen, eller hvordan den på en måte blir. Men vi underveis, og vi alle med å forme den prosessen sammen. Og til oss har det endret seg veldig mange ganger underveis. Og så tenker jeg at nå vi på en god vei, og så må vi bruke den tida det tar. Da. Så tid jo et stikkord, og så tenker jeg at det her med å ikke være så opptatt av at det kommer noe svar, for det gjør ikke det. Vi må på en måte se innover i vår egen praksis og reflektere rundt det vi gjør, og bruke tid på praksisen vår, og kanskje stille oss spørsmål om hvordan vi skal endre den til at vi skal få enda bedre læringsutbytte til elevene våre. Så langt, vi har jo bare brukt noen minutter av vår tid, men så langt har vi funnet ut at elevmedvirkning eller medvirkning i skolen ikke et enkelt tiltak som vi kan bare få til, men det handler om at det en prosess, og det jo en del av det vi skal holde på med til daglig. Men Eirik, medvirkning noe vi kan velge bort? Ja, altså man kan jo velge det bort, men da går man jo på tvers av lovverket. Altså vi har jo fått en forskrift til lov nå, ny overordnet del. Og ny overordnet del har jo påpeker jo gang på gang at medvirkning en del av, og en viktig del av aktivitetene til skolen. Medvirkning, medbestemmelse, medansvar nevnt 10 ganger i overordnet del. Samarbeid nevnt 27 ganger. Tillit 5 ganger. Demokrati 31 ganger. Så det det verdt å markere i dag. Ja. Og det sies noe mer i overordnet del som verdt å markere i dag. Det at opplæringen skal fremme demokrati, vitenskapelig tenkemåte og likestilling. Så gratulerer med dagen, alle sammen. Men det forskrift til lov. Altså det her forteller oss hva som verdier, prinsipper, og hva som skal kjennetegne alt arbeid i skolen. Det ikke noe vi kan krysse ut og si at nå har vi oppnådd det her, så vi ferdig med det. Så formål viktig å ikke glemme i skolen. Hvis resultatmål og målekriterier overtar fokus, så kan vi risikere å korrumpere moralsk, som noen forskere sier. Men vi skal ikke glemme hvem vi til for, og hvorfor vi til for dem. Og glemme at vi skal ikke bare drive kvalifisering for yrke, utdanning. Vi skal også bidra med danning. Vi skal hjelpe elevene, som det også står i ny overordnet del. Vi skal hjelpe elevene å mestre sine liv. Eller for å si det med professor Dennis Shirley, elevene skal ikke gjennom vår opplæring bare lære å lære, de skal også lære å være. De skal lære å være mennesker, medborgere. De trenger å oppleve demokrati som praksis, og ikke bare som noe det blir undervist i. Og da vi tilbake til hvorfor det viktig å ha et helhetsperspektiv på det som skjer i skolen. Elevene i klasserommet skal oppleve medvirkning. Det igjen stiller krav til
klasseledelse. Hvordan utøves klasseledelse? Og jeg kan vanskelig se for meg en skole hvor det ikke en medvirkningsorientert klasseledelse uten at det teamledelse, avdelingsledelse og rektorsledelse som kan være rollemodeller for det. Og rektor igjen trenger å kunne medvirke i hva slags beslutninger skoleeiernivået tar over skolen, slik at vi ikke ender opp med manglende forankring og forståelse for hva som blir satt i gang. Og hva med foreldres medvirkning? Hva med laget rundt elevene? Så det her krevende, og det ikke noe vi kan oppnå en gang for alvor, for alle, for alltid. Og så det understreket da også en ny overordnet del, at elevene skal ha medansvar og medverknad i det som skjer. Det ting vi ikke kan drømme bort. Nei. Det med hva slags implikasjoner vår forståelse av medvirkning har for andre enn elever. Det ønsker jeg å komme litt tilbake til litt senere i dette webinaret. Men Kjell, jeg vet at du har hatt noen ganske sterke tanker rundt det her at sammenheng mellom medvirkning og elevenes danning og hva skolens formål Kan du si litt mer om det? Ja, jeg tenker jo det at jeg tror vi veldig opptatt av sånn som kanskje litt sånn tradisjonelt, og det hører vi jo litt på vår egen skole, og det her, vi er veldig fokus på læringsmål og faga og det som på en måte ligger i, hva skal jeg si, på detaljplanene i de enkelte faga. Og veldig opptatt av at vi skal nå alle de her læringsmålene, og vi skal på en måte komme i mål. Og så har vi den overordnede planen som på en måte så mye mer, og som egentlig så mye viktigere. Og jeg tenker at kanskje der hele essensen ligger, egentlig. Og så det der vi må ha fokuset. Og jeg tror at når vi jobber med medvirkning, og når vi jobber, så vi litt for, jeg tror vi litt for tradisjonsbundet da, i den tenkingen vår, og sånn som vi i skolen. Vi har et stort handlingsrom, vi har mange muligheter, men så har vi ofte en timeplan. Og så har vi ofte et rammeverk, og så har vi ofte arbeidsavtaler og så videre, som på en måte binder det her inn i en sånn veldig sånn stram ramme. Og så sitter vi som fagfolk i skolen, og så skal vi på en måte utøve vår praksis, og så tør vi kanskje ikke å utnytte handlingsrommet vårt fullt ut. Og da tenker jeg at hvis vi ser mulighetsrommet vårt, og ser alle mulighetene vi har, så kanskje har timeplaner, sånn som vi kjenner dem nå, sett helt annerledes ut. Kanskje har oppbyggingen av skolene vært helt annerledes enn sånn som det ser ut nå. Men da må vi på en måte tørre å tenke litt nye tanker. Og da må vi ta bort litt der fokuset, tenker jeg, da, fra det her med detaljer på fagnivå, og begynne å se litt mer helheten og mer overordnet plan, og tørre å ha fokuset mer der. Og jeg vet at også litt senere også i webinaret så skal vi høre litt mer om hva dere har gjort om det her helt konkret. Men det du sier da om at vi skal tørre å tenke de her store tankene, og så Eirik, du også nevnte at det her handler ikke bare om å forholde oss til regelverket, men det handler om egentlig hva formålet med skolen, hva skal vi bruke skolen til? Men alt det her, og den måten dere snakker om medvirkning og viktigheten av medvirkning, det noe veldig annerledes fra et tiltak. Kanskje at skolen opptatt av å få til bedre elevmedvirkningsresultater i elevundersøkelsen. Men kanskje det her handler litt om måten vi forstår medvirkning, fordi det jeg opplever at vi har en litt annerledes forståelse av medvirkning, og jeg vet at gjennom vår forskning, Erlend, så har vi funnet ut at medvirkning jo et veldig viktig begrep, så jeg lurer på om du kan hjelpe oss litt med det. Ja, jeg blir jo så inspirert når jeg hører dere prate også, så jeg har bare lyst til å innlede med en liten sånn refleksjon rundt det du sa i sted, Kjell, med
med alt du ramser opp som dere må forholde dere til, og du, ikke minst som leder, må forholde deg til. Og du nevnte blant annet mål. Eirik, du var inne på med formål og resultatmål. Og så tenkte jeg bare som en sånn, og mer enn humor, for det kan jo hende dere knisser av den her, da, men hva skal vi med mål om vi ikke skal komme i dem? Sant? Betyr det at vi ikke skal ha det? Er det sånn? Og med det så mener jeg at det blir fort litt sånn enten eller refleksjoner, debatter, diskusjoner rundt det her med enten medvirkning eller ikke, eller medbestemmelse eller ikke, mål eller ikke. Og så tenker jeg at da forsvinner selve det vi kanskje skal snakke om. Men det er jo fra vår forståelse som snakker sånn som vi gjør. Nemlig det at mål, strukturer, rutiner, alt det der er jo kjempeviktige hjelpemidler. Men de er jo aldri bedre enn de som bruker dem, og de er aldri bedre enn konteksten der de blir brukt tillater. Og hvor mye stor rolle som de skal spille, det må nå nærmest på vi nå håpe at det er dømme og handlekraft nok til å finne ut av. Og det er jo det som jeg gleder meg jo mest til å høre at du skal fortelle mer om det etterpå, for det er jo nettopp det å utnytte det som ligger i det, da, og ikke kaste ting over bord eller pensum. Du skal ikke ha pensum lenger, ikke sånne ting. Men måten man puster liv inn i det her på en klok og god måte, sammen med dem man uansett skal jobbe sammen med. Da. Men igjen, det er jo en forståelse av medvirkning. Og vi har jo samlet noe av forskningsresultatene våre i en modell. Ja, og jeg tror at modellen kan jo da vises på skjerm nå, mens du... Ja, der var det. Og da, så den modellen her, den kan være med å rydde opp i samtaler, og den kan bidra til å i hvert fall vite hva vi snakker om når vi snakker om det, og hva vi ikke snakker om. Men den kan overdrives. Det er noen stereotypier, eller noen arketyper av elever der i de 4 ulike kvadrantene som dere ser nå. De er mindre viktige. Hvis de kan funke, ja fint, men vår hensikt er ikke at folk skal gå rundt med merkelapper. Nå er du en sånn elev, du er en sånn prins, du liksom, ja, jeg har nå 7 prinsesser i min klasse. Det er virkelig ikke hensikten. Og vi holder faktisk på å utvikle en ny modell som har litt andre type betegnelser, som handler litt mer om å uttrykke ønsker og behov og sånne ting, bare så det er sagt. Men nå er nå modellen her, og vi må jo sette vår lit til kloke praktikere, og da kan i hvert fall bidra til å rydde opp litt i, skal vi si, diskusjoner rundt medvirkning. Og det er jo en brøkstrek der. Det er jo en klassisk, sånn som sosiologer lager det der. Sant, ja? Det er 4 kvadranter, det er en brøkstrek, og så er det en loddrettstrek, det er et koordinatsystem på et vis. Over brøkstreken, der finner vi ulike former for medvirkning som handler om mer enn bare å få være med og bestemme. Under brøkstreken så er det 2 eksempler, 2 av ufattelig mange mulige eksempler på praksiser eller betegnelser eller strukturer, om du vil, på at elever får viljen sin for å være med å bestemme, for å være med å kontrollere, og som er en del av det representative demokratiet som vi kjenner til, og som vi holder kjært, som er viktig. Sant? Et nøkkelbudskap med den modellen her er at jo, medbestemmelse er viktig som en del av medvirkning, men medvirkning er utrolig mye mer enn bare medbestemmelse. Du kan på et eller annet slags vis si at medbestemmelse er en lovregulert, direktivregulert minstemål av medvirkning, men det løser jo ikke, det er jo ikke det Dewey snakker om, tror jeg. Sant? Nå er jo han død, men det må jo filosofer være for at vi skal høre på dem. Han har vært død ganske lenge, han. Ja. Så han skal vi lytte til. Men spesielt da, når vi da er på oversiden av brøkstreken og snakker om medvirkning som noe dypere, bredere, mer omfattende kanskje, litt sånn som du gjør det, medvirkning. På den venstre siden så har vi da en elev som mest opptatt av seg selv og sin fremtid. Det er ikke vanskelig å forstå, sånn som verden er. På høyre siden så har vi elever som skjønner at ja, min fremtid former meg i lag med andre, så jeg skal utvikle meg selv, finne min stemme, det er en metafor som er litt sånn, men den må jeg finne sammen med andre. Og det er ikke noe motsetning. Det er ikke noe motsetning å bli god solist, og det å kompe i orkestret, nær sagt, det er gjensidige forutsetninger, og det er det som ligger i det samskapte medvirkninger, som kanskje vi er mest opptatt av hos oss. Jeg ser her at vi har fått en kommentar fra Tor, som jeg synes er veldig relevant nå, og det er sånn at veldig relatert til det du sa nå, at jeg skal finne meg selv sammen med andre. Han vil trekke tråd mellom det og inkludering i skolen, sånn at kan vi ikke da si at medvirkning betyr også inkludering av andre.
som jeg synes litt interessant, fordi der det også det som Dewey også opptatt av, at relasjoner, ikke sant, mellom at det her ikke at vi skal finne at vi skal få viljen sin, sånn som du sa, men at vi skal finne ut av læring og danning i lag med andre. Så jeg ville ha i hvert fall svart ja, at inkludering det går hand i hand med det. Ja, men Eirik, vi har jo pratet om at nå har vi på en måte etablert at medvirkning et komplekst begrep, og at det mye mer enn et tiltak, og det mye mer enn noe vi kan bare finne ut et svar fra forskning. Og til og med har du visst hvor tydelig det i overordnet del som alle lærere i Norge kan. Det jeg sikker på. Men hvorfor det da så vanskelig? Hva det som hva det som står i veien for at lærere kan jobbe i tråd med det som står i overordnet del? Ja, for det første, så når du sier at du overbevist om at alle lærere kan det her, så jo det en påstand. Det det. Og så må vi huske det at en ny overordnet del, da den kom, så var det noen skoler som gikk i gang med å sette seg inn i hva betyr den her for oss, og jobbet seriøst med det, mens andre var midt oppe i andre prosjekter de holdt på med, og skolene overlesset av krav og forventninger, som flere har påpekt. Og så kom pandemien. Og det ikke alle skoler, min påstand, som har hatt tid og anledning til å virkelig gå inn i overordnet del og ta diskusjonene på hva betyr den for oss? Hva betyr den for oss? Og jeg tenker det at vi skal bli inspirert av andre skoler, vi skal lære av andre skoler, skolene bør rette blikket utad, men de bør først og fremst rette blikket inn mot seg selv. Et lærende blikk på hvordan fungerer vi på disse utfordringene. Og da trenger vi alle, når vi skal forstå det som nært oss selv, vi trenger noe som gjør at vi ikke blir husblind. Vi trenger noen linser, noen perspektiver, noen modeller og så videre som kan hjelpe oss. Og overordnet del bør være det fremste perspektivet vi trekker fram. Altså, hvordan ser det ut hos oss i lys av de forventningene som stiles på disse punktene her, punkt etter punkt i overordnet del. Det å kunne gå inn og plukke ut noe av det som står der, som mest utfordrende på skolens egen praksis. Jobbe med det, hva betyr det for oss? Og hvordan utfordrer det oss? Hvordan kan vi jobbe med denne utfordringen her hos oss? Under våre lokale betingelser og utfordringer. Da snakker vi ikke bare om kunnskap, men vi snakker også om klokskap. Ja. Og utvikle en klokskap. Og for meg det viktig. For meg handler klokskap om hvordan vi anvender kunnskap i konkrete situasjoner her hos oss. Ikke bare finne ut praktisk hvordan vi skal jobbe for å få gode skoleresultater og score godt på elevundersøkelsen, om noen først og fremst blir motivert av det, men også etisk. Altså etikken. Hva vil vi stå for i måten vi jobber på? Hva skal vi være bekjent av? Hvordan kan vi gå fram med integritet? Altså både praktisk og moralsk. Og det å jobbe i et personale, og jobbe opp mot elevene, få dem med i slike prosesser, i seg selv å jobbe med skolens formål. Ja, jeg tenkte på det veldig når du begynte å si at vi skal finne oss selv i det vi holder på med, og finne oss, og prøve å stille oss kanskje noen ganger ganske vanskelige spørsmål. At det
det gjenspeiler veldig det vi forventer at måten elevene skal jobbe i overordnet del. Den der utforskende tilnærming som vi håper å få til. Men titlen her på det her webinaret heter for medvirkning i skolen dilemmaer og muligheter. Og nå har vi begynt å touche litt på det her, hva som vanskelig med elevene med medvirkning. Men Kjell, kan du ikke gi oss et lite innsikt i hva som har vært utfordrende for dere? Så det som utfordrende jo på en måte, altså jeg tror kanskje mange skoler, og det er inkludert også, vi tenker vel kanskje at vi driver mye med medvirkning. Vi har alltid drevet med medvirkning. Vi tenker det, sånn i utgangspunktet. Og så tror jeg at vi kanskje tenker veldig fort at det medbestemmelse, da, som Erik nevnte blant annet. Altså, og jeg tenker at det så mye mer enn det. Og også det også, og det som bare litt sånn utfordringer for oss jo på en måte å finne ut hva medvirkning, og hvordan kan vi skape medvirkning, og hvordan skal vi faktisk få med elevene inn i hele prosessen. Fordi at jeg tror ofte så tror jeg at vi planlegger veldig mye ferdig, og vi gjør veldig mange valg, og så tar vi med eleven inn. Og det har vi prøvd å jobbe en del med, at vi må få med elevene inn tidlig nok, da. Og klare oss å ha en elevstemmen med oss hele veien. Så ikke det blir på en måte så den kommer inn på punkt som passer oss voksne, og kommer inn på punkt når vi på en måte har kontroll på prosessen. Og det har vært en vei som vi har gått i, og som spesielt sånn som mellomtrinnet også har jobbet med noen sånne fagdager, tverrfaglige dager, og der de har på en måte jobbet hele tiden nå med å prøve å få inn elevstemmen tidligere og tidligere og tidligere, og så ta den på alvor hele veien. Og det har jo ført til læring og feiling, for å si det sånn. Det har vært dager som har vært litt sånn opplevelse av ganske mye kaos, og andre dager som har opplevelse av at her har det vært god kontroll. Og så har vi lært av det. Men det som vi har gjort da, med at vi har torset og slept løs sånn som der, og torset og slept eleven mye mer inn, og ikke hatt alt ferdig, ikke hatt planene ferdig, ikke på en måte ha lagt løpet, det er jo da at du har fått elever som har vært mye mer engasjert, og som har på en måte kunnet bidratt mye mer inn i sin egen læringsprosess. Da. Så det er jo på en måte men vi er jo på en reise, og vi er heller ikke kommet i mål, og vi kommer heller sikkert aldri i mål. Så det er også på en måte å tørre å stå i prosessen, og tørre å slippe inn elevene tidlig nok, da, og det å tørre å på en måte slippe litt taket som voksen. Den skal ikke gi fra seg kontrollen, men den må tørre å slippe taket og lette elevene få lov til å delta mer aktivt inn i en større skala enn vi er vant til. Da. Og da må man jo tørre å tenke litt andre tanker. Jeg tror at man må da litt sånn bort fra det her detaljtenkinga som vi kanskje ender opp med når vi snakker om læringsmål. Da. Må man inn og se litt mer på det overordnede mennesket og overordnede planene, og så begynne på en måte å forme opplæringa si mer i den retningen. Men om vi bare jeg tror vi kan bruke litt tid på det her tenkning rundt at når vi eller når vi tror at vi involverer elever, enten ved å gi dem et valg eller ved å involvere dem i planlegging på et tidspunkt som du beskriver behagelig for voksne, for oss voksne. Hva det som skjer der med lærere? Hva de redd for? Hva det som den der som vanskelig med å, som du sier, sånn prøve og feile og involvere elevene? Jeg tror jo det ene tingen jo at du endrer lærerrollen, da. Det jo det ene. Altså du går fra på en måte til å være en lærer som veldig sånn, formidler og har veldig kontroll på prosessen, til at du blir en mer veileder og en som med mer i prosessen sammen med eleven. Så du må på en måte som lærer tørre å på en måte ta en annen rolle i klasserommet ditt, og du skal ikke gi fra klasseledelsen og den biten, men du skal ta en annen rolle. Vi har prøvet og feilet på det, og måtte på en måte gjort ting på litt andre måter for å lykkes med det. Og det andre jo det her med at vi kanskje forventer at elevene skal medvirke uten at vi helt har på en måte gitt dem forutsetningene for at de skal klare å medvirke. Og den diskusjonen har jo vi hatt en del til oss nå i forhold til hvilke ferdigheter må eleven faktisk ha da, for å kunne medvirke i sin egen læringsprosess. Fordi at jeg har hørt eksempel fra andre på det og internt også at ja, men det jo ikke en vits, for de får det jo ikke til. De for unge, de for umoden, det her klarer ikke de. Så tenker jeg at nei,
Det ingen som klarer det hvis, hvis vi blir satt bak rattet på en bil og sier kjør, så klarer jo ikke det heller. Vi må jo lære oss de tingene som skal til for at vi skal kunne kjøre. Så vi har begynt å snakke mye om det her med ferdigheter, og begynt å snakke om hva må man kunne når man 7, hva må man kunne når man 10, når man 12, og så videre. For å få på en måte en innsikt som voksne også, og som de som har profesjonsansvaret, for å si det sånn. Hva må faktisk eleven kunne for å kunne medvirke i forhold til hvilken type ferdigheter? Ja, og det må til for å lykkes da. Hvis ikke de har de forutsetningene, så lykkes vi jo heller ikke. Så der vi prøver å ha fokuset nå da. Selv om vi har vært berømt av pandemi og har vært en del stopper da. Ja. Nei, men jeg synes det her med lærerrolle og elevroller og skolelederroller, at fagfornyelsen gir oss nye muligheter til å tenke om det her. Det både spennende og skummelt. Erlend, jeg vet at du har tenkt, eller sagt noe tidligere om det her lære som veileder, fordi i vår forskning så ble vi spurt av en lærer sånn, hva med min rolle som fagperson? Hva skjer med meg da? Kan du si litt mer om det? Ja, jeg tror vi kan godt støtte oss på Dewey igjen egentlig. Fordi han snakker veldig sånn konkret om det her, sant? Med både det å slippe taket litt. Fordi at hvis ikke så er det jo vanskelig å høre hva som blir sagt til deg. Men betyr det når du slipper taket, det var artig å høre deg, nyansere det, ikke kontrollen, men slippe taket da. Det kan jo være litt ordspill, men jeg tror jeg skjønner hva du mener. Jeg tror i hvert fall jeg skjønner hva du mente lignende, så det er noe sånn som at veilederrollen er en slags måte, en øvelse i å ta inn over seg det som skjer der og da, og ikke drømme seg bort i det som burde ha skjedd, eller hva som ikke er der. Det som er her og nå, det er dere som er her, og det er vi som er her og nå. Ja. Og da er jo sikkert noen som lurer på, ja, men hva med ekspertkunnskapen min, fagkunnskapen min som lærer, er ikke den viktig den da? Skal vi? Jo, i veilederrollen da blir jo det, og ikke minst sånn som jeg hører deg også, ja, da blir jo den aktualisert som noe du spiller inn som kanskje det mest viktige verktøyet da, inn i den, ja, jeg liker jo å kalle det en improvisasjonssetting, ja, da. Og det er det som skjer. Du blir jo ikke noe god improvisator hvis du ikke kan greiene dine, men du skal kanne så godt at du kan slippe ned skuldrene og ta inn og prøve å lytte til hva som blir sagt til deg, og hva eleven sier til deg. Sant? Da er det. Og bare som en liten sånn i vår verden, universitetsverden, så er jo veiledning, altså det henger høyt. Når du får lov til å veilede, for eksempel en doktorgradsstipendiat, så er det jo ikke fordi at du ikke skal være ekspert lenger, men det er jo fordi at du har kommet dit at du visst nok da, sånn, at du skal være i stand til å aktualisere kunnskapen din på en relevant måte for den du veileder. Sant? Så det er jo igjen ikke enten eller, men det er måten. Ja, hvis det var noe sånn du tenkte på. Ja, det var det jeg tenkte på, og jeg tenker det her med... Men helt i stad nå så snakker vi om at medvirkning handler ikke bare om elever, men det handler om lærere, og det handler om ledere, og det handler om det teamet rundt elevene, sånn som du sa, Eirik. Men det der med at vi... Ok, så la oss si at nå har det kommet nye muligheter for elevene å ha nye roller, nye læringsopplevelse i klasserommet. Og så medfører det at lærere må kanskje ha noen nye roller. Men jeg er litt nysgjerrig på hva er det som ledere da skal kunne gjøre for å skape de betingelsene for at lærere kan ta en mye mer veilederrolle, for eksempel. Eirik, du har skrevet en del tidligere om tillit, for eksempel, og kan du si litt mer om hva du ser for deg at skoleledere sin rolle kan være i en sånn utforsking av nye roller? Ja, det har jo vært påpekt nå fra både Kjell og Erlend, denne utfordringen med kontroll. Og det er jo gjort en del studier av hva som kjennetegner ledelse i her og nå situasjoner opp mot medarbeidere, andre mennesker og så videre. I situasjoner hvor det er viktig å få til gode læringsprosesser, som kanskje kan føre til at i det møtet her, så fant vi ut hva vi skulle gjøre med den og den utfordringen, eller hvordan vi skal gå videre på det og det området, ikke sant? Og en av tommelfingerreglene da, det prøv
å unngå at du som leder da, i den situasjonen, hvis du da leder møtet eller prosessen, blir drevet av et sånn behov som du kanskje ikke er så klar over selv, behov for å ha kontrollen helt på egne hender. Prøv å skape et demokratisk rom hvor det kan bli en delt kontroll. Det betyr ikke å gi fra seg all makt, men det kan bety å makt er jo ikke statisk. Nei. Empowerment betyr jo egentlig, i alle fall slik som Rosabeth Moss Kanter skrev om på 80-tallet, det betyr jo egentlig å sørge for at de vi har med å gjøre får de ressurser og de muligheter som skal til for å lykkes med det de skal jobbe med. Om det så er læringsprosesser eller hva det nå enn er. Altså. Så makt, kontroll, prøve å gå fram på slike måter, skoleledere, at de virkelig, du snakker om inkludere andre reelt. Og skoleledere bør da starte med seg selv. Spørre, hvordan for eksempel leder jeg mine møter? Gjør jeg det på en sånn måte som gjør at jeg blir sterk gjennom å gjøre meg selv sårbar, som noen av disse forskerne sier er så viktig. Altså sårbar i betydningen at jeg risikerer å måtte endre oppfatning eller forståelse av en situasjon i møte med ny kunnskap og bedre argumenter. Det er sterk ledelse. Og det vil være sterk ledelse i nordisk tradisjon også, hvor ansatte forventer å bli hørt, og har rett til å bli hørt, og har rett til å medvirke. Og ikke bare ha rett til det, men det er også en plikt å medvirke til å utvikle skolen sin. Jeg har så mange tanker nå, men om det med makt og makt til å få til noe. Vi har en tendens til å tenke om makt som noe som er negativt. Men Kjell, du sa helt i stad nå av den diskusjonen at du måtte på en måte løsne deg fra de tankene om å ha mål og kjøre sånne målrettet prosesser og sånn. Og jeg vet at fra vårt samarbeid så har du gått noen runder med deg selv om måten du ønsket å lede og måten du leder prosessene. Kan du fortelle oss litt om det? Fordi jeg ser at det har kommet noen spørsmål fra dere som ser på om at og ønsker at du sier litt mer om hva var det som du har gjort, og hva er det som du har opplevd? Ja, jeg sa jo litt i stad, men det er jo det her med, som jeg tror kanskje vi er jo veldig planstyrt i skolen. Det har jo bestandig vært sånn, og sånn er det jo i dag også. Og det er jo på en måte, hva skal jeg si, det er jo for at vi skal ha en form for kontroll, og så tror jeg litt sånn for at vi skal vise at vi har en plan. Det ligger litt der også. Og jeg tror kanskje at i hvert fall det som jeg har gått gjennom i den prosessen her, vi startet veldig med en sånn veldig tydelig plan, og vi skulle være ferdig til da, og vi hadde sånn klare mål på hvordan ting skulle være. Og så vi ganske fort at vi var på litt sånn feil vei da. Fikk litt tilbakemeldinger, merket litt det at vi er på feil spor. Og det skaper ikke den medvirkningen som vi ønsker, det er det ene. Det skapte ikke medvirkning blant de ansatte, og heller ikke blant elevene, ikke i det hele tatt, når det ble sånn. Vi drev kanskje med det vi tenkte var medvirkning, fordi at vi tok opp ting og ga dem noe valg, og vi gjorde de her små tingene. Men det er jo ikke medvirkning, det er på en måte å gi valg, som er bare en bitteliten del av det. Så fra det til at vi på en måte har, vi har bare brukt masse tid på egen praksis egentlig. Vi sitter egentlig, lærerne har fått brukt masse tid på å planlegge sin egen praksis. Og det har vært en del av utviklingsarbeidet vårt, for det er der endringer skal skje da. Og der har det foregått veldig mye på teamnivå, sånn at jeg har ikke vært involvert veldig mye i den biten, men det har egentlig gått veldig fint. Fordi at jeg tenker at jeg trenger ikke som leder på en måte å være med midt inne i prosessen for at den skal gå bra. Det skjer veldig mye bra når læreren får lov til å sitte sammen og får lov til å holde på å jobbe med sin praksis, men med et klart mål.
De vet hva de skal jobbe med. De vet hvorfor de jobber med noe, fordi at de skal endre praksisen sin imot at vi skal få til mer medvirkning, mer samskaping og få bedre læringsprosesser. Og det er klart at når de har det målet, da, når de sitter i praksisen, så tar jo de diskusjonene. Og de sitter jo og evaluerer sin egen praksis. Og jeg ser jo at gjennom de endringene som gjøres, så skjer det gradvis en forbedring og en endring av praksis som gjør at de prøver, og så tør de å prøve nye ting. Ja. Ja, så det har vært en reise som på en måte har gått fra veldig sånn rigide rammer da, til en litt mer åpen struktur, og der vi på en måte har en mer åpen vei underveis. Da. Men da må jeg som leder tørre å slippe taket litt. Jeg må tørre å tenke at det her skal ikke ha en sånn veldig klar plan på. Men målet er rett og slett at vi skal bli gode på å få elevene til å medvirke. Og så synes jeg det her med samskaping er viktig. Da. Altså at det her er en samskapingsprosess som foregår med ikke bare oss voksne, men med både elever og voksne. Ja. Ja. Så vi er på en måte på en reise da, som jeg tenker at vi er underveis, og så må vi korrigere kursen underveis hele veien. Og der er jo du god å ha, for at vi har jo med deg som sånn sidekick, som er inn og gir oss de her gode spørsmålene og kommer med tilbakemeldinger, og som gjør at jeg som leder også må reflektere rundt min praksis igjen da. Så det er veldig ok da. Så det tenker jeg jo kanskje å ha en sånn sidekick inn i organisasjonen da, som sitter litt på utsida, det kan jo være fornuftig da. Ja, ikke sant? Og vi har noen gode kolleger som har skrevet om akkurat det. Det kommer vi tilbake til om etter hvert. Men det som du sier nå er litt viktig, ikke sant? At nå lærerne først begynner å prøve ut, og begynner å tørre å være veiledere med sine elever, og så at du som leder skaper rom for at de skal reflektere etterpå, og virkelig sånn, hva var det som gikk bra, og så bli inspirert av hverandre. Da skjer du som leder at det begynner å på en måte gå av seg selv, det gjennom det der utprøving og refleksjon og skaping av trygghet, det er da er det et lærere ønske å fortsette å ønske, og det blir jo mer og mer, og jeg har sett at på deres skole så har dere blitt mer og mer ambisiøst i det som dere prøver å få til. Det har jo kommet noen spørsmål om hvordan er det at dere involverer elever, altså konkrete eksempler på hva er det som dere gjør. Jeg kan ta et eksempel på de her tverrfaglige dagene, så prøver vi jo noe, altså i forkant av at de dagene kommer, så er elevene med å komme med tilbakemelding på hva de ønsker å jobbe med, og så blir det gjort noen valg da, på hvilken type tema. Og noen ganger så er det kanskje et tema som er litt sånn selvfølgelig, for at det ligger i forhold til hva skal jeg si, det som skjer i samfunnet, eller fagmessige ting. Andre ganger så kan det være ting som dukker opp i etterkant av et tema. Vi hadde for eksempel valg, og så kom elevene under temaet valg, var veldig opptatt av miljø. Og hvorfor skal ikke vi da jobbe med miljø etterpå? Så da gjorde de det. Så da gikk de på en måte automatisk over i det temaet da. Og så nå er de jo, elevene er jo med på en måte å forme hele prosessen da. De er med inn og så sier noen ting om hva de vil jobbe med, hvordan de vil jobbe med ting, og litt om hvilken type produkt og hva de skal komme frem til. Og så er lærerne med å hjelpe dem, støtte dem, stille spørsmål, gir dem valg også, og tar også styring på enkelte prosesser når de må det. Men det er elevene som sitter på en måte med eierskapet og har en følelse av at de betyr noe. Og jeg tror denne følelsen av betydning er viktig her da. Sånn er det med oss alle. Ja, så hvis ikke vi som ansatt eller leder eller vi opplever at vi betyr noe, eller det vi gjør har betydning, så mister vi både motivasjon og gnisten. Og det samme spørsmålet kan han jo stille seg selv til elevene da. Hvis de opplever at de ikke betyr noe, eller at min rolle ikke har noen betydning, eller det jeg gjør og sier ikke har noen betydning, da mister man jo gnisten. Så jeg tenker at det er det viktigste kanskje vi kan ha fokus på, det at eleven føler at den har en betydning. Ja, det er jo vel, og vi ser for eksempel i Ungdata at det er jo så mange elever som kjeder seg på skolen, og det her og vi kan jo føle at vi har blitt en sånn fanklubb for Dewey, men Dewey har jo Dewey har jo skrevet også masse om det her med sånn at det å oppleve at noe har betydning, da er det, og vi vet gjennom vårt arbeid med skole at det er mange som
som opplever at elevene, eller beskriver elevene som litt sånn umotivert og litt sånn lei av skole og sånn, men det som jeg har sett hos dere, og det som du forteller nå, er at gjennom det å ha fokus på medvirkning som samskaping, så har det ført til mer motiverte elever, fordi de ser betydning i det de gjør, men også mer motiverte lærere. Og så nå er vi over på den andre delen av titlen her på det her webinaret, om muligheter, ikke sant? Og det du beskriver, men nå må du korrigere meg om jeg tar feil, men det som du beskriver, og jeg har sett, er at det blir jo en mer engasjerende og meningsfull både skoledag og arbeidsdag. Ja. Og så sier de at nå er litt mer arbeidskrevende, men det tror jeg også er litt for at vi driver med ting som er nytt for oss. Ja, ikke sant? Så det må vi også tåle, tenker jeg, i en prosess når vi er endring, så er det mer arbeidskrevende. Og det tenker jeg at det er viktig, da, at en ikke mister motet som lærer også, for at det her var arbeidskrevende, det her krever mye. Ja, det vil jo gjøre det når du jobber med noe som er nytt. Men når du blir god på det, så er jeg sikker på at det blir likens som det sånn som du opplevde hverdagen din før. Ja. Men du må tørre å ha tid, da. Ja, ikke sant. Og der er det tilbake til leder. Men engasjement og motivasjon, den er absolutt økende når de får jobbe på den måten her. Og vi har nevnt det ordet samskaping mange ganger, og det står jo i modellen, og det er noen som ønsker at vi sier litt mer om det her med samskaping. Og Erlend, jeg tror at du kan jo si noe mer om det, fordi jeg har møtt kritikk da jeg har vært ute og undervist om for eksempel Kleverlevin samskap læring, at ja, samskaping det er bare sånn å prate, det må jo føre til noe til slutt, ikke sant? Sånn som det kan oppleves av lærere at ja, når vi åpner opp for elevene skal være med, så kan det også bli kaos, og vi får ikke til noe. Men kan du kanskje forklare samskaping for oss? Jeg kan i hvert fall forklare hva jeg legger i det. Så jeg synes jo jeg flirer litt av å si at vi aktualiserer jo Dewey ganske mye her i dag, som Dewey-klubbet vårt. Men samtidig da, det er jo djevelsk altså, hvor djup og god og klartenkt han har vært. Men han hadde jo også en kamerat, flere antageligvis. Men han hadde nå en, George Herbert Mead, og han sa noe sånn som at hvordan skal jeg bli kjent med meg selv om ikke i møte med andre? Og det er strengt at det som ligger i det samskapte. For at, det betyr at når vi lager oss selv som de menneskene vi er, det er ufattelig, antageligvis det mest viktige som skjer, er jo det som skjer i skolen rundt omkring med ungene våre og ungdommen. Og når det er samskapt, ja, så er det nettopp knyttet til det meninger og betydninger som du snakker om, Kjell, litt sant, at hvis en opplever det, at man er i noe meningsfullt nå, og ting henger sammen, og en blir utfordret, det er en del av det. Absolutt å bli utfordret. Det er ikke sånn at en skal få viljen sin. Da er vi under brøkstreken igjen. Det er vanskelig å si til en utviklingspsykolog eller til en toåring at viljen sin ikke er viktig. Det er ikke det vi sier nå heller, i hvert fall ikke det jeg sier nå. Det er viktig, men det er en del av den utviklingen. Og hvis du da knytter det og får vilje, finne ut at den har en vilje, og lære seg å bli kjent med den viljen på en meningsfull måte, så bygges jo identiteten til mennesket opp, sant? Og det gjør du ikke alene. Du gjør det i møte med andre, enten du vil eller ei. Så spørsmålet hvordan det møtet skal bli. Og i det samskapte da, så ligger det jo mer enn bare å prate sammen. Det er samsnakking, har et eget ord, det, å prate sammen. Sant? Det kan være en del av det, men syretesten på at noe er samskapt, det er at den lager noe som ikke fantes fra før. Og det kan være i det store, og det kan være i det små. Når hvis man gjør et eller annet, om det er så bare et lite eksperiment, eller et nytt undervisningsopplegg på 2 timer, eller risikerer, kanskje i minste fall bare å ha en samtale rundt noe en ellers ikke har brukt å samtale noe særlig om. Det kan være å prøve å finne noen begrunnelser for hvorfor gjør vi det vi gjør, og faktisk åpne opp. Som en annen måte å si slipp taket litt, sånn, åpne opp litt for, ja, hvorfor gjør vi det vi gjør. Og så begynne å teste ut noe, gjøre noe sammen. Så er du inne i det samskapet. Så samskapt læring, sånn som jeg forstår det, er en praksis. Du må gjøre noe. Gjøre noe i praksis. Trenger ikke å være veldig omfangsrikt. Som gjør at den settes litt på spill. Sant? Utfordrer litt det en holder på med. Og så vil tryggheten, sånn som jeg hører dere også, etter hvert komme i å være i det utrygge. Og det er ok.
og så blir den ledet av den frykten for å gjøre feil, eller frykten for å ikke komme i mål, eller frykten for å produsere dårlige resultater. Da tåler den litt sånn det, sant? Fordi en kjenner at den er en sånn kjerne av, ja, nå lager vi noe som ikke fantes fra før, og vi gjør det sammen. Nå begynner vi å gå over i den tid at vi skal rette fokuset mot det som de som ser på, dere som ser på, har sendt inn. Og Erlend, jeg har lyst til å ikke Erlend, Eirik, beklager, jeg har lyst til å utfordre deg litt, fordi det som, vi har en som har sagt at ja, det her med samskapt læring, det kjenner vi til fra før, fra våre studieprogrammer. Men vi har også vært opptatt av samarbeidslæring. Hva ville du ha sagt er forskjellen mellom samskapslæring og samarbeidslæring? Ja, ta det på sparket, skal vi se. Ja. Nei, altså, jeg vil jo si det at det er overlappende. Men samskaping, når vi bruker ordet samskaping, for øvrig hvis dere googler Google Trends og søker på ordet samskaping, så var det nesten ingen som søkte etter det ordet før kanskje 2016-2017. Da kom det virkelig, og siden har det vært høyt opp. Men det betyr ikke det at det ikke har vært en del av norsk arbeidsliv. Det er det har vært. Altså samskaping, vi har en lang tradisjon i Norden med samskaping. Og jeg jobber med det. Altså jeg er jo lærer i utgangspunktet, men jeg har jo også vært opplæringsleder i Aker-konsernet, en del av det. Og da prøvde vi å jobbe på en slik måte at vi kunne skape ny kunnskap sammen. Noen kaller det samskapende læring, noen kaller det samskaping av kunnskap og så videre. Men prøv å finne ut hvordan skal vi håndtere disse utfordringene her hos oss? Hvordan kan vi legge opp prosessene her hos oss? Hva er det vi skal prøve å håndtere nå og så videre? Og det er jo en klok måte å jobbe på igjen, fordi at det vil rette blikket inn mot de utfordringene vi har. Og så er da samskaping også ofte relatert til partssamarbeid, til samarbeid mellom skoler, rektor da, og arbeidsplasstillitsvalgt, verneombud og så videre, som er ansatte stemmer når deres stemmer kan være vanskelig å få fram. Det ligger noe i ordet tillitsvalgt. Og vi har et representasjonsdemokrati også som elevene er en del av. Og samarbeidslæring, det kan være en måte å trene seg i og utvikle denne samskapte måten å lære på sammen. Så det er slik. Men når vi er inne på representasjonsdemokratiet og den lange tradisjonen vi har i Norden og Norge på partssamarbeid lokalt på arbeidsplasser, så var det jo noe vi så lite til da Erlend og jeg og resten av forskergruppa vår på NTNU studerte skolebasert kompetanseutvikling fra 2012 til januar 2018. Og det er jo noe jeg virkelig undret meg over når jeg kom tilbake til skoler, begynte å jobbe med skoler på nytt, at det var så lite påakta i en del skoler. Vi gjør det vi må gjøre, men utover det, men det der med at en kan sette seg ned med arbeidsplasstillitsvalgt, med verneombud, og at de definerer seg selv også som utviklingspartnere, som kan diskutere sammen med rektor, hvordan bør vi gå fram nå, når vi nå skal bruke tida annerledes, fordi vi skal ha mer fokus på det og det, for at vi skal jobbe med det og det satsingsområdet og så videre. Det kan være en måte å understøtte samskaping på.
Jeg ser nå at vi kunne ha gått i 2 forskjellige retninger. Den ene handler om det her med hvordan bruke de strukturene som allerede der, og ikke bli hemmet av de strukturene, og tørre å stille spørsmål som det som du har, som har snakket om det. En her som stiller det her spørsmålet om kan noen av de faste strukturene bli hvileputer eller hindringer for medvirkning. Jeg tror du var innom på det tidligere, ikke sant? Ja. Jeg tenker jo at ja. Både ja og ja, tenker jeg. Ja. Det kan det absolutt. Men jeg tenker at hvis jeg skal gi et råd til dem som hører på nå fra det vi har erfart, da, så tenker jeg jo det at start med å sette av en tid i uka. Altså om det en halv økt, eller en halv dag, eller om det en dag, eller bare frigjør noe på timeplan. Ha nok voksenressurser der, og så prøv. Ja. Og gjør noe annet på elevene sine premisser. Og tør å tenke andre tanker, tør å tenke ny praksis, og være litt sånn forskere i egen virksomhet. Da. For da på en måte starter en med noe. Og da vil man få fort noe svar. Altså ikke gi opp for fort, men tør å være litt utholdende. For som sagt, det litt arbeidskrevende når man skal endre praksis. Og så det som jeg sa i stad, vi må huske på at mange elever i dag har fått masse god trening i mange ting, men det ikke sikkert at de har alle de ferdighetene vi forventer for at de skal kunne medvirke på plass. Så vi må ha fokus på hva må de faktisk mestre for å kunne medvirke. Og da må vi kanskje trene dem på noen prosesser også. Og det tar tid da. Så ja. Ja, men sette av litt tid til det. Det tror jeg det viktigste. Å se på egen praksis da. Nettopp. Og det som jeg tenker det med samskaping at det at vi tør å skape kunnskap om vår egen organisasjon. Og da spoler vi på en måte tilbake til det du sa helt i stad, om at her sitter vi ikke med svarene om hvordan vi skal få til elevmedvirkning, men heller om jeg kunne på en måte oppsummert det som jeg tror som har kommet som et veldig viktig budskap fram, at det å skjære innad i egen organisasjon, tør å stille spørsmål, tør å prøve ut og skape ny og egen kunnskap om egen organisasjon. Ikke sant, Eirik? Jeg tror det er viktig, og så skal vi da sørge for at vi lytter til mange stemmer og gir rom til mange stemmer. Og det var en stemme som kom veldig sterkt fram i gårdagens VG. Og det var en elevstemme. Det var i helga så var det altså landsmøte i elevorganisasjonen. 560 elever var samlet. Leder Edvard Udnes. Han holdt en åpningstale. Og vi nevnte pandemien tidligere, og mange tenker det skal bli godt å komme tilbake til den normale skolen. Og så står han der, lederen for elevorganisasjonen, og sier det det vi ikke må. Vi skal ikke tilbake til skolen slik den var. Nei, nettopp. Og så sier han det at mye må endres, og det viktigste av alt at skolen må være tilpasset den enkelte elev. Altså, du var inne på inkludering tidligere. Det skal være en skole for alle. Og hvordan skal vi klare det da, hvis vi ikke lytter til elevene? Ja, og med det så ser jeg at vi har faktisk brukt opp tida vår. Jeg ønsker først og fremst å takke dere 3 for at dere har vært med. Kjell, Eirik og Erlend. Det har vært kjempespennende å være med i diskusjon med dere. Takk til dere som har vært med. Takk til det fine tekniske teamet som dere ikke ser, men vi vet jo her. Og takk til NTNU Videre som har vært vår samarbeidspartner her. Og takk til Marianne. Tusen takk. Ja, vi tenker at altså vi har fått, eller jeg kan ikke snakke på vegne av dere med stort utbytte av å snakke om det her, og i det samarbeidet vi har fått å fortsette å ha. Om dere ønsker å fortsette dialogen med oss, så finner du oss på Facebook. Der har vi en gruppe som heter NTNU Utdanningsledelse, og vi aktivt innen der. En annen mulighet å være med oss her som student.
og vi har utdanningsprogram som her. Og vi ønsker veldig at dere blir med videre og utvikler vårt miljø. Det kan dere finne mer informasjon om skoleledelse.no, som vises på skjerm nå. Men ja, det var det for i dag. Takk igjen, og vi ses!